saks, papir. Stein, saks, papir. Stein, saks, papir. Ja! Skjønner du papir rundt steinen din? Ok. What do you want? Jeg er litt giret på Big Wedge, altså. Ja? Ja. Jeg vil se her. Can you handle this? Her tror jeg det er gøy. Kost deg med den. Jo, takk. Mm. Ok, du skal gå for grin, ikke sant? Ja, ja, ja. Du køtter den over dogleggen der, du. Ja, jeg slår en ordentlig sveis på den. Den ser bra ut. Nei, dette her... Det er jo en helt egen liga, så jeg får størrelsen på ballen i forhold til... Ja, kjempebra. Da er det bare å klinne til, da. Er det 70 graders wedge, eller? Jeg treffer den jo helt smørt. Se på hvor brei den er. Oi. Hvor bred er din divot? Det er den skyfflen der, ja. Hvor bredt har du slaget? Nei, jeg våkner opp i morse, så det var hele klubben her, store her. Jeg vet ikke hvorfor han var svensk, han eller noe, jeg har ingen aning. Det er på en måte, de har aldri pratet bokmål. Ja, altså størrelsen på divoten her sånn er jo nok til å dekke til et helt middels hytte på Hardangervidda, liksom. Ønsker ni å ha gres på taket på hytten på stugen? Men jeg tenker at jeg ikke skal slå en vanlig, men jeg skal blade. Og du skal ha toppen? Jeg skal ha toppen. Ok. Oi! Den er altså så bra! Det er ikke sant, den er bare... Den er nesten på grin! Hei! Fra 150 meter! Oi! Den er litt kort, skjønner du. Vi skal nå presentere den russiske formen for jeepet. Det vi gjør, du setter, du hinsjer, du åpner køllet, raketten sånn, og du bare lykker til. Oi! Det er bra, jeep. Der, ja. Det er jo kjempebra putt! Ja! Så bra! Taxi! 1, 2, 3! Yada! Halleluja! Ok, da er det karikatur-wedge på deg. Karikatur, ja! Oi, jæra! Bra! Jeg skulle toppe den. Ja, den ble jo skyhøy. Den var veldig fint slag. Jeg skulle toppe den, men det funket jo ikke. Ja. Den legger seg greit, den. Oi. Den ser ikke gæren ut. Ja, men er det så... Det er sinnssykt mye vinkel. Ja, den går veldig høyt. Den går så sykt høyt. Kjør da. Kjør! Oi, sånn. Edvard Munch! Den ser veldig bra ut. Oi. Den fikk du spinn i. Jeg gjorde det. Det er kjempeslag. Takk. Den er nesten, den er litt for bra nesten. Det er jo en sånn nedover bunkerslag, så den skjønner jo at du er litt for siden. Det er jo litt mer venstre der, så det var kjempebra. Oi! Du putter for bogey, du. Ja. Det er jo helt krise for meg. Den får du i hvert fall, på dobbelt. Nei! Det er ikke mulig! Skal det ikke skje? Det er ikke sånn golf er! Nei! Yeah! Can you feel that? Sorry. Bare Tourette'sen. Ja? Ja. Hello, Mr. Gilmore! Ja, takk. Andrew? Nei, Andrew. Andrew? Adam Sandler! Andrew Sandler! Oi! Mr. Trickshot!
Oi, det er jo så bra treff. Den er faktisk langt over til kjempen. Den er så lang. Yes. Det begynte å regne litt. Ja, litt regn. Bra, det begynte å regne litt. Det var jo litt mye. Det var litt for tørt. Det var litt for tørt her. Litt mye rull. Herlig. Den er rett på pinnen. Ja, kom igjen da. Opp, opp, opp. Åh. Tok du å trekke den, vet du? Nei. Tok du å kledde deg fordi du så jeg tryna i stedet? Ja. Går det bra, eller? Ja, ja. Ok, gå for den. Den er dessverre rett. Ok.